Min far er død. Og i går tok jeg en elg av dage. Hva kan jeg si? Det var den eller meg. Jeg var utsulta. Jeg hadde ikke spist på flere dager. Jeg visste at det fantes elg her. Jeg har sett dem. De har til og med vært helt oppe med teltet. Jeg hadde lagt ut høy som åt på et sted jeg lenger tenkt på som perfekt for et bakhold. Og så satte jeg meg på huk og ventet i mange timer. Og til slutt så kom det en. Med deg diltene bak. Det satte meg litt ut at du var med. Jeg hadde foretrukket at du ikke var med. Men du var med. Og vindretningen var perfekt. Jeg holdt kniven sånn. Moren din tuslet sakte mot meg, og til slutt så sto hun der, rett under meg. Stor som faen. Jeg hoppet ned på ryggen hennes, borte kniven inn i hjernen, inn i skallen, og derifra stakk kniven opp som en liten rar hatt. Jeg hoppet av og kom meg i sikkerhet, mens elgen så sitt liv passere i revy. Vi gjennomgikk det hele på bare et par sekunder før hun falt. Og så ble jeg stående en stund og se på deg, som ikke hadde løpt din vei, men som nå sto ved siden av den døde moren, ikke ante helt hva du skulle gjøre. Jeg kjente et stikk av noe fremmedartet og ekkelt. Selv om jeg har bodd ute en stund, er det første gang jeg dreper. Nå hadde jeg drept et svært dyr. Det er det største i Norge, kanskje. Jeg hadde beskattet naturen på en brutal måte. Sult er sult. Jeg hadde ikke spist på flere måneder. Eller ikke vært mett på flere måneder. Jeg hadde ikke spist noen ting på flere dager. Jeg beklager at jeg gjorde det med kniv. Det var unødvendig brutalt. Men jeg har ikke gevær, og ikke kan jeg skyte heller. Og jeg skjønner hvis du bebreider meg og slites mellom emosjonelle ytterpunkter i ditt forhold til meg. Det er lov. Men jeg vil at du skal vite at jeg er villig til å støtte deg i denne vanskelige tiden. Og dessuten, så hadde moren din om kort tid kommet til å kutte båndet mellom dere og betalt av. Hun hadde kommet til å skyve deg fra seg. Insistere på at du skulle gå din vei og hun sin. Det hadde blitt en vonde dag for deg. En dag elger flest aldri kommer over. Men som du nå slipper å oppleve fordi jeg tok henne av dagen. Du skal hette Bongo. Etter far min.